Hallo alle sammen, velkommen tilbake, eventuelt velkommen for første gang hvis dette første gangen du har forviklet deg innom den kanalen her. Jeg Aylar von Kuklinski, og jeg har hatt den YouTube-kanalen her nå siden 2007. Men jeg har vært aktiv, først og fremst aktiv i 7-8 år, med litt bølga. I dag så har jeg rett og slett tenkt å svare på et par YouTube-relaterte spørsmål som jeg har fått fra dere, det vil si meg. Jeg har skrevet alle spørsmålene selv, fordi det er da ting blir best, rett og slett. Så ja, dette er altså en liten, for dere som ikke skjønte det, dette er en liten YouTube-video hvor jeg snakker om mitt forhold til YouTube basert på spørsmål fra meg selv. Og det første spørsmålet, som ikke er fra meg selv faktisk, men som er fra Dumbledore Didit. Lyd som følger. Hvorfor begynte du med YouTube? Jo, det er tusen takk for det spørsmålet der. Veldig interessant spørsmål. Jeg startet som sagt, jeg opprettet den kanalen her i 2007, og da hadde ikke jeg opprettet bloggen min enda, som er fullstendig kaost, blog.no. Helt sånn, ja, skamløs reklamering der. I 2007 så drev jeg og et par venner med en amatør filmserie som har oss kalt for Ken & Morten. Ken & Morten var rett og slett en slags såpeopera på 58 filmer, hvor den korteste filmen var på 23-24 minutter, mens den lengste filmen var på 4 timer. Det ble aldri sånn at jeg lastet opp hele filmen, en hel Ken & Morten film inne på YouTube, fordi at det var alltid med Norre som ikke ville som bare ville være med for moro selv, men som ikke ville være så veldig offentlig. Men det var Norre som syntes at det var greit, så det var Norre enkelte klipp som ble lagt ut. Men til slutt så var det flere og flere av dem som hadde gitt med grønt lys som ombestemte seg, fordi at folk ble mobba på skole og sånt, og så var det dem som ikke hadde blitt mobba på skole enda, men som kanskje var redd for at de skulle det skulle skje noe negativt, og så ble jeg bare mer og mer lei av å slette flere og flere videoer, og til slutt så bare tok jeg og fjernet absolutt alt, så det er derfor dere ikke finner noe på YouTube hvis dere søker ikke noe bort nå, i hvert fall så er det ikke noe fra min kanal. Ja, så det var sånn jeg opprettet den kanalen her, utgangspunktet, først og fremst. Så har jeg fått et spørsmål fra Lisa Hansen 69. Hei Lisa Hansen. Hyggelig å bli kjent med deg. Hvor mye betyr subs og views for deg? Nå kunne jeg løgge og sagt at det betyr ingenting, eller det betyr alt for meg. Ingen av de delene er helt sant. For det betyr noe for meg. Men, ja, bare for å tegne et visst bilde da. Hvis jeg har lagt ut en video som har fått 100 views i løpet av sin uke, så er jeg egentlig fornøyd. Jeg er ikke nødt til å ha 1000 views, eller neste spørsmål. Som er fra Styggen på ryggen. Har du en drøm om å bli stor på YouTube en dag? Hvis nei, hvorfor ikke? Svaret er faktisk nei. Så da var det egentlig spørsmålet, hvorfor ikke? Som kjent så er jeg det som kalles for ung uføre. Og når man er det, så får man en ganske stabil inntekt fra NAV. Nå skal jeg bli litt personlig. Nå skal jeg snakke om et tema jeg egentlig ikke er så veldig glad i å snakke om, men som jeg likevel stadig snakker ganske åpent om. Som kjent så har jeg litt noia for forandringer og sånt. Jeg liker at ting er ganske trygt, stabilt, og det er ikke noe kjent sak at hvis du mottar penger fra flere folk, flere plasser, så kan det i hvert fall være med å påvirke den inntekten man får fra NAV. Den kan bli lavere, og det kan på sikt gjøre at det blir den store taperen i det hele, hvis det, ja. Så, nei, jeg har ikke så veldig lyst til å bli stor på YouTube en dag, og så jeg vet at man ikke må ha, hvis man blir stor på YouTube en dag, så må man ikke ta imot penger, man må ikke tjene penger på YouTube selv om man gjør det jævla bra, sånn med tanke på views og alt det der jeg snakket om i sted. Men jeg har likevel litt nøye for at når NAV skal liksom se at oi, han tar imot penger fra oss, og han er stor på YouTube. Han får sikkert veldig masse penger som han nå ikke har sagt ifra til oss om. Han må straffe. Og så har jeg i tillegg litt nøye for
altså når folk kommer bort til meg på gata og sagt og stikker videoen dine og synes du en kul fyr sånne ting, det har skjedd et par ganger så har jeg stort sett syntes at det har vært ganske altså foreløpig så har det egentlig bare reddet dagen min men hver gang det har skjedd til nå så har det alltid kommet på rett tidspunkt og jeg har litt nøye for at folk skal komme bort til meg på feil tidspunkt en gang en dag hvor jeg sinnet og når jeg først i det humøret der så bør jeg utgangspunktet ikke gå ut men nei, jeg har altså ikke noen drømmer store ambisjoner om å bli stor på YouTube så det et spørsmål fra Marte Fredriksen hvorfor bruker du YouTube i dag? Først og fremst så bruker jeg vel egentlig YouTube fordi at jeg synes det gøy Jeg liker å holde på med YouTube, for hvis jeg absolutt ikke har likt deg i hele tatt, så har jeg funnet på noe helt annet å gjøre for lengst. Og samtidig så gjør jeg det litt for at jeg har et litt ønske om at det skal dukke opp noen som bor her i nærheten, som jeg kan reise til, som, ikke daglig nødvendigvis, men sånn 2-3 ganger i måneden kanskje. Hvertfall noen som ikke bor så jævlig langt unna at det blir sånn 2 ganger året, for det for lite for min del. Jeg leter fortsatt etter nye venner som bor litt i nærheten. Gjerne noen som vet viss energinivå, noen som ganske energisk, ganske livsglad, noen som på en måte stikker motsatt av det som jeg føler at jeg en del, og som har en del like interesser med meg. Trenger ikke nødvendigvis hver skrekkfilm og sånt, men som i hvert fall har 3 ganske vesentlige fellestrekk med, men som samtidig har noe som jeg absolutt ikke har. Noe som jeg på en måte kan lære av, fordi at det viktige med kontraster, at alt liksom ikke bare blir helt grått. Og da har det kommet inn et spørsmål der fra Barbie von Helvete. Trives du med YouTube per dags dato? Jeg tror kanskje jeg sa delvis veldig ja nå i sted, men hvis jeg skal være 110% ærlig, så svaret litt nei også. Fordi at når i dager så hender det at jeg føler at jeg må legge ut noe på YouTube, og de videoene blir som regel ikke så veldig bra. Men stort sett så trives jeg med YouTube ganske greit. Når det gjelder videoer som er laget av alle andre enn meg selv, så trives det så å si 100%. For det aldri sånn at jeg ikke en person som ser på videoer, andre sine videoer, fordi at jeg føler at jeg må akkurat det. For eksempel hvis jeg har noen venner som lager videoer som jeg synes er ræva, så tar jeg nødvendigvis å si akkurat det, men da sier jeg sånn at det dere lager for meg, det ganske enkelt ikke noe for meg. Jeg liker dere veldig som personer, dere kanskje til og med mine beste venner, men YouTube-materialet deres, det fenger liksom ikke med. Så var det et spørsmål igjen da, fra Leverpostei-mannen. Kommer du til å slutte med YouTube en dag? Ja, alle kommer til å slutte med YouTube en dag, for alle skal dø. Det var egentlig alt jeg hatt i dag, hadde å svare på i dag. Har dere lyst til å komme med noen spørsmål som jeg ikke har skrevet selv, som dere føler har vært litt uklart, eller som jeg ikke har snakket om i hele tatt akkurat nå, ta gjerne og legge igjen en kommentar i kommentarfeltet, så skal jeg svare så godt jeg kan. Om så kommentaren bare ditt forbannet tilbakestående runketryne, så skal jeg svare på kommentaren deres. Jeg svarer kanskje på alt. Ja, jeg svarer stort sett i hvert fall, så ikke vær redd for det. Da skal jeg og min gode venn Fluffy, som er barnevakt for i dag, skal rett og slett gå inn på stua, redigere den videoen her, sørg for at dere får den ut i morgen, for nå er det ikke så viktig. Så må dere bare ha en veldig, nå ser jeg veldig mye på den skjermen her, skjermen som dere ikke ser, så nå ja. Tusen takk for at dere så på, ta gjerne og legge den like, eventuelt dislike, det er en slags like da også. Kommenter gjerne, abonner og pling, bjella med. Nei, ikke den bjella. Så teit. Vet du, nå vil jeg ikke holde det lenger, det blir bare ekkelt. Tusen takk for at dere så på, som sagt. Stay gorgeous.